en stor nasjon i fotball gir ikke bort 2-0 to ganger på rad. Sjokkerende svagt, og dere lurer på, det coachinga, det deg ut på der? Det så dårlig gjennomført på slutten her, og ikke sant, vi gir dem... Ketil, hva var det du sa? Nå må vi få høre litt her. Sitte her ute nå og ta seg iskald huts. Fy faen! Unnskyld. Det er forskyldt da. Igjen. Du må kunne klare å spille bedre taktisk på slutten av en kamp enn det vi har gjort nå i to hjemmekamper bare. Ja, er det ikke det? Nei. Det er andre gangen på rad på hjemmebane vi leder 2-0 ned et kvart der. Sist så holdt vi på å tape... Nine, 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 nine